Det er veldig hyggelig å være her, og jeg har tenkt å legge det opp som en samtale, egentlig. Bare en sånn liten sånn innledningsrefleksjon rundt det rektor sa, som går på en refleksjon at fagene vokser sammen. Så jeg tror vi har et alt for gammeldags syn på de forskjellige fagene vi utdanner oss til, ingeniør og her og så videre. De vokser sammen, og et eksempel på det er hvordan teknologi fører til helt nye forretningsmodeller. Så det å forstå hvordan teknologi kan føre til oppstart av nye bedrifter, som tidligere ikke hadde mulighet, det er jo når vi jobber sammen. Så det å kommunikasjon og utveksling er mye, mye viktigere going forward. Så dette bildet er i og for seg tatt på Svalbard, så til det du sa om satellittvirksomhet, eller hvor vi er. Vi har en virksomhet på Svalbard som er veldig spennende, og litt tilbake til den. Setter veldig pris på å bli invitert til Rektor inviterer-serien, og spesielt når statsministeren har vært bare for noen få dager siden. Det jeg har tenkt å gjøre er egentlig to bolker. Ene er en slags samtale med dere om hva jeg har føler jeg har lært i forskjellige ledersituasjoner oppover. Så det er ikke bare med utgangspunkt i den virksomheten jeg leder nå, men det går faktisk helt tilbake til da jeg var guttunge. Litt sånn hva Espen Askeladd, som jeg føler kanskje dette har betydd for meg, da, og tatt med noen sånne refleksjoner opp igjennom, som har vært viktig på veien, og viktig i den jobben jeg har nå. Så det er den ene bolken. Den andre bolken handler om litt av det rektor var inne på, som er at vi står midt oppi en antagelig utrolig sentral og utrolig spennende overgang. Ikke bare i Norge, men i hvert fall i Norge. Høres det greit ut? Kan vi ta det sånn? Og det er lov å bryte inn og spørre og kommentere underveis. Selvfølgelig gjør det. Så akkurat dette med ledelse og sånn, det er jo nesten, altså det er skrevet tonnevis med lærebøker, det er forsket på det i alle år, det er fantastiske teorier som er utviklet, og hjelpemidler som er utviklet, men jeg har kommet til at til syvende og sist er det noen sånne helt grunnleggende dyder som er de som er det viktigste. Så for meg kjennes det som en reise. Jeg er da oppvokst på en gård oppe i Trøndelag, og faren min han eide den gården, han arvet den gården som ute i odelsrekka var han også, men han var også oberst og regimentsjef på Steinkjer-sjandaen, som det het i gamle dager. Så jeg er en offisersønn. Så jeg vokste opp med en streng far som visste hvor skapet skulle stå, og så jeg vokste opp på en gård, og det har også noe jeg har også tatt med meg litt derfra, tror jeg. Men disse sakene som står her, si noen ord om det. Arbeid er ikke en tilstand, lærte vi på gården. Arbeid er rett og slett en serie med oppgaver, og du må få dem ferdig etter hvert. Det er ikke sånn at du går på arbeidet og blir der, og så går du tilbake og så er det fritid. Du gjør noe, og du får det ferdig. Og det var liksom, det å ikke få det ferdig, det var ikke bra. Så arbeid består av oppgaver. Og så er det den neste som jeg har stor glede av når vi får nyansatte. Vi har nyansattekurs, introduksjonsdag på Kongsberg, når den nye ansatte kommer. Og da står jeg på scenen og så sier at belønningen ligger i utførelsen. Og så kommer det alltid opp med, får vi lønn? Ja, får lønn. Men jeg tror alle i dette rommet her har vært med på og opplevd forskjellen. Ta for eksempel en snekker da. Mellom to snekkere. Den ene kommer, setter opp listverket, ser på klokka og går hjem. Den andre kommer, setter opp listverket, går bort, er ikke helt fornøyd, tar det ned igjen, setter det opp igjen, filer, ordner, pusser, får det ferdig, ser tilbake, og så nikker han og sier, dette var bra, nå går jeg hjem. Det er, altså, den siste har fått følelsen av belønningen i utførelsen. Dere skal jo jobbe i 30-40 år, 50 kanskje, med kanskje 60, med pensjonsreformer og sånn. Så det er jo viktig å hente motivasjon. Det er jo viktig å hente energi. Og det henter du fra sånne ting. Utfordre komfortsonen, altså det som ble sagt i innledningen, så har jeg personlig hatt stor glede av å skifte jobb. Jeg sier ikke at alle behøver å gjøre det. Men det å skifte jobb, det har vært lærerikt. Og jeg tror det er noe med at det å starte på scratch, i en ny setting,
det utfordrer deg selv. Det å ta på deg oppgaver som du egentlig ikke tror at du klarer, det utfordrer deg selv. Og til dere da, så vil jeg si, pass på akkurat det jeg sier nå, fordi jeg tror vi alle sammen setter grensen for det vi kaller komfortzonen alt for nært. Jeg tror vi er for bekymret for å gå inn i det vi ikke helt har oversikten over. Og tenk dere tanken at dere begynner å bevege dere mot denne grensen for komfortzonen. Og jeg er helt sikker på at dere vil merke at dere som når dere går imot den, så vil den flytte seg litt. Og alt vi trener på, det blir vi god på. Så å trene på å bryte komfortzonen, det fører til treningsresultater. Så, og det, derfor står det også under dette med å ligge i belønningen ligger i utførelsen, for det er klart at å ta på seg og sette opp et listverk i stue, det, hvis du aldri har gjort det før, det er ganske skummelt, for det, alle ser om det er bra eller ikke. Det er det første, de som har gjort det, de ser på listverket. Og så ser de, hvem har gjort dette, sier de da. Da må du utfordre deg selv og ta på deg sånne oppdrag. Faren min, han var opptatt av dette med orden på sakene dine. Han sa, hvis lyset går om natta, og det er for eksempel brand, så må du få på deg klærne, gutt, og da skal du ut av huset. Og da kan ikke du ha klærne liggende i den bunken nede i kroken der. Da skal de ligge på stolen, da skal buksa ligge nederst, og så skal skjorta ligge, og så skal underbuksa og sokken der. For da kan du finne dem i mørket. Det verste er at kona mi ler fortsatt, så jeg legger frem meg klærne sånn, enda. Lyset har ikke gått på 20 år. Men. Sånn er det. Ha orden på sakene dine. Og leting, altså det er jo forsket på det. Igjen da, for eksempel på gårder, men også på, i fabrikklokaler, det står for 30% av tida. Leting etter ting du ikke vet helt hvor er, 30%. Så dette er penger. Alle problemer har en praktisk løsning. I store konsern, så er det, og i mindre konsern, så er det sånn man sier at kos med misnøye. Det snakkes om dette over lunsjbordet. Dette er korridorsnakk. Praten går om det man ikke er fornøyd med. Og som leder så handler det om å ikke bare lytte til det, men gjøre noe med det. Det kan være en prosjektleder som ikke fungerer. Da er det dårlig gjort å ikke skifte ut den prosjektlederen. Det kan være en praktisk ting som ikke virker. Så du må finne en praktisk løsning. Og det siste er noe svenskene kan bedre enn oss. De sier gilla leget. Det har ikke vi noe ord for i Norge. Men det betyr jo egentlig, ok, det ble ikke helt som jeg ville. Jeg fikk ikke det prosjektet jeg ville, eller den jobben jeg ville. Den oppgaven jeg har fått nå, den var ikke helt sånn som jeg hadde tenkt på øverste hylle. Men lær deg at gilla leget. De er lege, og det må du bare lære deg å like deg. Og på gården så sa vi det ble en dårlig avling i år. Oppe i Trøndelag så blir det ofte dårligere avlinger, for det er dårlig vær. Men da var det sånn, ja, det kommer jo en vår igjen. Det kommer en ny avling til neste år, så la oss legge det bak oss. Dette er noen av de tingene som har betydd kanskje mest for meg i min lederkarriere, det som jeg var gjennom nå. Så jeg har vært en god del i Forsvaret, og der var den første erfaringen min med det å være leder. Og når det står «vær lojal til lederrollen», så mange av dere kommer til å, før dere aner det, være i sånne roller. Og det er ikke sånn at dere, den dagen dere blir utnevnt til lagleder eller leder for en avdeling eller hva det måtte være, at dere da nødvendigvis, dere forandrer dere jo ikke som mennesker. Det er jo den samme personen. Men de som er rundt dere, ser på dere på en annen måte. Det er en forskjell. Og poenget er at dere må reflektere over det faktumet. At de som er rundt dere ser nå på dere som en person som er viktigere enn den dere var før. De ser på dere for å få råd, og noen som skal si retning, for å få trygghet, for å få kommunikasjonen til å flyte, for å løse problemer. Plutselig har dere en rolle som er endret. Og derfor står det å være lojal til lederrollen, fordi man må ta det innover seg. I den forstand at man må selv kanskje undertrykke noen av sine behov. Man har behov for å være kompis med alle sammen. Det er ikke så lett. Og det er ikke helt klokt heller. Det kan være gode buddies, men ikke helt nær kompis kanskje, med de som du er leder for. Du har behov for å, ikke minst, lufte egen tvil, eget sinne, egen frustrasjon. Jeg sier ikke at du skal holde alt det hemmelig, men tenk litt over det.
Vis ro. Jeg har hatt sjefer som har vært rolige i enhver situasjon. Jeg har hatt sjefer som har vært som en vettskremt kanin, ikke sant? Sånn at de bare spretter opp for det minste, og jeg vet hva jeg liker. Du søker også noen til å roe ned, ha kontroll med følelsene sine. Og det siste som jo er velkjent, og som er tydeligere, det større organisasjonen du leder, det er jo selvfølgelig at på godt og vondt så er man en rollemodell. Og jeg tror vi undervurderer, man undervurderer, alle vi, inklusive meg, undervurderer kulturbyggingseffekten som lederens adferd har på en organisasjon. Hva man synes er bra, hva man synes ikke er bra, og hvordan man kommuniserer det til organisasjonen, det legges merke til. Og hvis man fester sammen med alle i avdelingen, og er den siste som går hjem, det er ikke et råd jeg vil gi. Det er liksom noen sånne praktiske ting. Man kan være gode venner og ha det moro for det. Så har jeg ledet også det jeg vil kalle i mange år sånn kompetansemiljø. Jeg var i Capgemini, jeg var i Veritas i mange år, og jeg var også i et mindre konsulentselskap. Og jeg erfarte når jeg kom dit, og nå er vi sånn i 90-årene, at telling is not selling, altså det er et kompetansemiljø, og de fleste norske organisasjoner er veldig tunge kompetansemiljø. Vi krever alle å bli hørt, vi krever alle å bli tatt med og involvert i prosesser rundt beslutninger. Og vi har mye å tilby ledelsen i de prosessene. Og en ordre må dermed gi litt annerledes i et sånt miljø, sammenlignet med forsvaret. Og der er det bare, gjør det, ferdig. Så man er mer en orkesterleder, man er mer, mindre solist. Og så er det dette her med at i et kompetansemiljø så vet lederen sannsynligvis minst av alle i de enkelte fagene som finnes i det kompetansemiljøet, så det gjelder bare å ikke prøve å fremstå som verdensmester. Så der gikk jeg på noen skikkelige smeller, og det er derfor disse her står her. Jeg trodde jeg var verdensmester. Men heldigvis fikk beskjed ganske raskt. Så jeg har vært noen år i utlandet, i Asia. Det er interessant. Norge blir lite og uinteressant når du sitter der. Og det er veldig annerledes. Det som er kjempebra og spennende med alle oss som jobber i norske organisasjoner, og dere når dere skal ut i offentlig virksomhet eller næringslivet, er jo det at i dette lille landet vårt så må vi lære oss internasjonale forhold nesten med en gang. For Norge er så lite. Det er så lite hjemmemarked. Vi må på en måte ta innover oss et internasjonalt tenkesett. Allerede, som jeg vet dere snakker om her på BI, dere må i studiet ta innover dere det. Enten det er språk eller kulturforståelse eller andre ting. Og ute i arbeidslivet så finner vi opp et nytt produkt i Norge. Så har vi nesten ingen, ikke noe volym, vi får ikke noe skalering på det produktet i det norske hjemmemarkedet, fordi det er så lite. Så vi må ut med en gang. Dette har avstedkommet, tror jeg, at veldig mange nordmenn er faktisk helt i verdenstoppen når det gjelder internasjonal kulturforståelse og hvordan å gjøre business i utlandet. Shipping, bankvirksomhet, olje og gass, you name it, nesten alt. Møbel. Vi må forstå kjøpsatferd i USA, i Sør-Amerika, i Midtøsten, i Asia. Forhandlingsatferd. Dette må vi forstå om en gang. Vi får ikke noen kontrakt uten å forhandle. Jeg husker jeg solgte et prosjekt i Thailand. Et stort prosjekt. Det var et rørledningsprosjekt til PTT, altså den thailandske oljeselskapet. Det tok ett år å forhandle. Jeg bodde da i Singapore, reiste frem og tilbake til Bangkok i ett år. Like optimistisk oppover, like nedslått nedover. Men vi drakk et glass champagne hver gang vi fløy tilbake, for vi sa ok, det ble i hvert fall ikke stopp på prosjektet. Det er fortsatt liv i det.
Så vi valgte å feire hver gang vi dro tilbake, for det kunne jo hende at det ble stopp en dag, og da, uten at vi hadde feiret i det hele tatt. Så vi holdt det gående, og til slutt så begynte vi å nærme oss slutten. Et av de siste forhandlingsmøtene, så, og da går man jo oppover til slutt til sjefen, da. Og så sier han, husker jeg, at han ville ha forandringer på alt det vi hadde holdt på med å forhandle i et år. Og så, så ble jeg så forbannet, så sa jeg at men dette kan du ikke si, dette var vi enige om i mars, i juni, i juli, dette har vi lagt bak oss. Og så gjorde han, but Mr. Kwan, we have changed our minds. Så var det. Det ble kontrakt. Tålmod i Asia er jo viktig, men det er like viktig overalt. Og vi fikk en fantastisk kontrakt og fikk en fantastisk relasjon til det selskapet etterpå. Fordi vi ikke ga oss. Men jeg tror noen andre kulturer, kanskje prototypen på det er en amerikansk, ville blitt så frustrert at de hadde slått i bordet og gått. Så har vi noe som heter skandinavisk ledelsesfilosofi, eller skandinavisk måte å lede på. Det er forskes det jo på, ikke minst i utlandet. I Amerika synes de dette er veldig spennende. Vi er mye mer... Det er flatere strukturer. Vi er mye mer uformelle. Vi er ikke så hierarkiske i måten å tenke ledelse på. Vi bruker organisasjonen på en annen måte. Og i det hele tatt. Noen av de største amerikanske konkurrentene vi har i Kongsberg, de tror oss ikke når vi sier at vi har tatt fram et nytt produkt på så og så mange år og til så og så mange millioner kroner, så sier de, det tror vi dere ikke på. Dere har hatt et hemmelig prosjekt gående i 3-4 år, med noen hundre millioner i budsjett i forkant, men det forteller dere ikke, for det går ikke an å gjøre det så fort, sier de. Det er ikke mulig. Og da sier jo vi at, for det er sant, det er faktisk tilfelle. Det skyldes måten vi i Norge jobber sammen på. Mellom de som sitter og designer produktet, ingeniørene som beregner og konstruerer lagkonstruksjonstreninger, de tar med seg dette ut i verkstedhallen, og så sier de, kan du maskinere dette? Og så sier operatøren på maskinen, så sier han, sånn må du ikke gjøre det. For da koster det 3 ganger så mye å lage det. Du må gjøre det på den måten i stedet. Ok, sier ingeniøren, så går han tilbake. I USA så lager du shop drawings, som det heter, og så sender du de til Mexico, til en eller annen workshop i Mexico, og så lager de nøyaktig det de har fått beskjed om, og så går de hjem. Kommer det tilbake til USA, så virker det ikke. Jeg er litt syg nå, men det er faktisk tilfelle. Det er... Derfor norske, kall det på internasjonalt nivå, små bedrifter faktisk slår bena under de store globale dinosaurene fra tid til annen. Når vi kraftsamler om noe som vi ønsker å bli virkelig god på, og når vi gjør det på denne måten, woof, piece of cake altså. To ord om hvordan den måten å være leder, norsk leder på fungerer i for eksempel et amerikansk eller asiatisk eller europeisk kultur. Det kan fungere veldig bra, men det kan også være noen store, hva skal vi kalle det, sånne fallgruber. Det å spørre om råd, det virker veikt. Det å si at jeg vil involvere organisasjonen, kan oppfattes som at lederen selv abdiserer. Og jeg har hørt, men det er du som skal bestemme dette. Det er du som er sjefen. Nå tar du det ansvaret du har som sjef og legger på våre skuldre. Det er unfair. Det er ikke vår jobb å bestemme. Det er din jobb å bestemme. Vi gjør det du sier. Vi gjør det du beslutter. Det er litt sånn sjokkopplevelse for en norsk leder som er lært opp til å si at ja, men det er jo bra å involvere. Og vi får bedre beslutninger av å involvere. For det er jo tilfellet. Masse frykt. Jeg husker jeg har en historie. Vi har en fabrikk i et sted som heter Johnstown, en liten by i Pennsylvania. Og der er det, som utenfor alle amerikanske kontorer og fabrikker, masse parkeringsplasser. Vet hvorfor. De kommer i bilene sine, og det er en plass som er reservert. Det er den som er nærmest inngangsdøren. Den er reservert til sjefen. Så kom det en ny norsk sjef over, tok over, og han ville vise sitt demokratiske sinnelag, så han med vilje parkerte ikke der. Han parkerte rundt omkring på parkeringsplassen for å vise at
Min parkeringsplass tilgjengelig for alle. Ingen parkerte der. Og til slutt så kom ombudsmannen og ville ha møte med sjefen. Og så sa han det at du mobber oss. Dette harassment. Du legger felle for oss. Og vi helt sikre på at den dagen en av oss parkerer der, da kommer du og tar oss. Funker ikke. Når det alt det sagt, så vil jeg si det, at styrken i den norske ledelsesfilosofien, eller kaller den skandinaviske, for det mye likhetstrekk, overgår de negative tingene, gjennomført på en ydmyk måte, og med begge ørene på, når du da der ute og leder en internasjonal virksomhet. Det bra for organisasjonen, og etter en stund, når frykten har lagt seg, så vil folk gjerne være med på den resten. Så, det da det som heter President and Chief Executive Officer, det jeg nå i Kongsberg, men før jeg sier litt om det, så tenkte jeg bare gå litt gjennom hva Kongsberg Vi 200 år i fjor. Det et av Norges verdens eldste selskap, og vi har vært med på en lang, lang reise fra et lite mekanisk verksted oppe i Skaven i Buskerud til et internasjonalt teknologikonsern som vi i dag. Og det som kjennetegner Kongsberg at det veldig mange svært avanserte teknologiløsninger som vi lager, til fly, til satellitter, til undervannsfarkoster, marine, maritim virksomhet og forsvar og romfart og fiskeri. Og det veldig mye som ser veldig forskjellig ut, men egentlig det en rød tråd, og det det som står i overskriften der, at det meget strenge krav til at utstyret må virke til enhver tid, også under ekstreme forhold. Så det blitt et veldig avansert teknologiselskap. Og den røde tråden gjør at vi kan bruke kompetanse et sted over i et annet sted. Illustrert her, vi altså da romfart- og forsvarsindustrien, olje- og gassindustrien, maritim industri. Det jo alt sammen industrier som utvikler og har behov for veldig avansert teknologi. Og det ganske interessant å se hvordan vi kan ta noe vi lærer et sted og bruke et annet. Og det har vi satt mer og mer av faktisk. Det mye av det som vi har gjort på forsvarssiden som plutselig blir til sivile produkter og vice versa. Så veldig spennende. Ikke lett å lede. Vi har fire forretningsområder. Under de fire forretningsområdene så har vi en 50-60 divisjoner og programområder, og det egentlig det som det viktigste byggeklossen hos oss. Forretningsområdene måten å aggregere det hele på. Så 50-60 veldig viktige og veldig forskjellige byggeklosser. Så det å lede det krevende, men også utrolig givende. Og det gir oss en robusthet i forhold til markedssvingninger. Nå går det ned i olje og gass, så kan det gå opp i romfart, fiskeri for eksempel, og i forsvar, så går det ned i forsvar, og så går det opp et annet sted, så det har gjort at vi har hatt en veldig langsiktig god avkastning for aksjonærene. Og det har ført til at vi, når vi tenker strategi for videreutvikling av dette konsernet, så tenker vi diversity. Vi tenker egentlig robusthet gjennom spredning av ressursene våre. I tre dimensjoner. For det første geografisk. Vi i disse 25 landene, og det største markedet for oss Nord-Amerika, USA og Kanada. Nest største Asia, Korea, Kina, Singapore. Og så tredje største Europa, fjerde største Norge. Norge ca. 20%. Så det å være i forskjellige regioner, det har vist seg å være bra for oss. Det å være i disse forskjellige industriene som jeg nevnte, det har også gitt oss en robusthet. Og så har vi et produktportefølje som veldig spredt. Jeg ville ikke anbefale et selskap å gå fra å være en verdikjede til å bli sånn på kort tid. Det en overgang som vil drepe det selskapet. Men når man har trent på det i noen tiår, så blir det plutselig fra å være en krevende og vanskelig sak til å bli en konkurransemessig fordel. For vi kan trekke på tvers. Så det sånn som vi tenker. Vi veldig lite investert i fabrikker og kontorer og assets. Altså vi har lite penger investert i tung infrastruktur. Veldig mye av våre produksjonslinjer ligger hos våre underleverandører. 65% av omsetningen vår genereres hos våre underleverandører og partnere, og så setter vi det sammen. Så vi har noen få sånne assembly lines hvor vi setter ting sammen. I USA, Kina, i England, og så har vi en veldig stor fabrikk på Kongsberg som setter sammen deler til fly.
Men det alt. Og det gjør at vi kan skalere opp og ned mye lettere enn hvis vi ikke hadde det. Så det våre fire verdier. Vi tror på det som står der. Og det husk på de 50-60 enhetene. Hva det som lime i å holde den enheten sammen? Familiefølelsen en viktig del av det. De fire verdiene en utrolig viktig del av det. Vi bruker mye tid som ledere på dette. Determined, innovative, collaborative og reliable. I bunn og grunn så vi et dataselskap. Det ikke mange som tror. Men det vi. Fordi det Kongsberg steller med, det veldig, mye, veldig ofte systemlaget i produktene våre. Der hvor sensordataene kommer inn, der hvor det blir til beslutningsstøttesystemer, skjermer, store datamengder prosesseres, samles og prosesseres. Så vi et dataselskap. Men ingen har noensinne kjøpt en diskett med noe software fra oss. For det bakt inn i produktene våre. Det gjør at det veldig spennende det vi nå går inn i, den fasen vi går inn i, kommer litt til det. Jeg tar med ett eksempel på hvordan vi driver innovasjon, og det dette her. Det helt ferskt. Dette Avinor sin utfordring. En del flyplasser viste at det var så mange flyplasser i Norge, det helt utrolig. Men det det, nesten alle disse blir jo funda fra Gardermoen. Og taxfree-en på Gardermoen, faktisk. Og nå det jo sånn at om noen år så kommer EU til å forby den kryssubsidieringen mellom taxfree på Gardermoen og flyplassdrift. Det et problem. For de andre jo tapsluk. Ikke store tapsluk, men det mange av dem. Så, utfordringen til Avinor at en mer liten flyplass, hvor enn den måtte være, den skal ha tårn og bemanning, selv om det lander ett fly om dagen. Det ikke bærekraftig. Så vi har vært i en konkurranse og snakket med Avinor nå i to års tid, om hvordan kan vi bruke vår kompetanse primært fra forsvarssiden, for å se om vi kan gjøre noe med dette. Og da det sånn, det vi skal gjøre bare det som skjer nå. Vekk! Og det gjorde vi. Så nå tårnet borte, eller ikke enda, det kommer til å bli borte. Og så kommer det noe annet i stedet, og det en helt unik teknologi som gjør at du kan kjøre et antall titalls småflyplasser fra ett og samme sted, og du ser bedre, du har bedre opplysning, du kan trekke flyene, du bruker noe av det samme som vi har lært på forsvarssiden. Dette et milliardmarked, og vi starter i Norge med Avinor, og så går vi sammen med Avinor ut i verden med dette her. Kjempespennende. Sånn det, de siste 10 årene. Litt over 11% i vekst. Det har vært en veksttopp rundt 2010, og så har det et av forretningsområdene hatt litt mindre vekst etter det, men jamt og trutt. Og når man har vokst opp på gård, så det en ting man har fått med seg, og det det at du skal levere fra deg gården litt bedre, litt sterkere, litt flottere enn du overtok. Jeg håper ikke det skjer nå de neste årene. Av negativ karakter, for da har jeg fått det til. Så, det å være konsernsjef annerledes enn de andre lederrollene jeg har hatt, faktisk. Den mye mer langt unna, på en måte. Den veldig intens, og så den litt mer ensom. Du har liksom ikke noen innad i organisasjonen som du kan spille ball med, på samme måte som du kunne når du satt et stykke ned i organisasjonen. Men som sagt, veldig morsom. Jobben å sette den overordnede agendaen for konsernet i liksom retningen, og også bestemme hvordan skal vi styre dette konsernet. Husk de 50-60 enhetene, det å ha en bevisst oppfatning av hvordan styrer du det, det en del av min jobb har vært. Så det å drive beslutningsprosesser, åpenbart. Og det det sånn at 95% av alle beslutninger de tas ute i organisasjonen, og jeg hører bare om de i ettertid, i beste fall. De siste 5% gjelder å finne ut hvilke 5 det som den type beslutninger som vedder selskapets fremtid. For de skal du være involvert i. Men så det sånn at kimen til et problem oppstår alltid som et lite problem. Langt ute i organisasjonen. Så der hvor du må fokusere å få tak i også helt konkrete detaljer. Og det kan du ikke gjøre på det daglige, så da må du, det vi kaller hos oss, dypdykk. Da blir vi enige med organisasjonen at for eksempel i Hortensavdelingen så
lurer vi fælt på hvordan markedet kommer til å påvirke den enheten, og om vi bruker for mye på produktutvikling, eller for lite, eller hva det måtte være. Da arrangerer vi et dypdykk, og så går vi sammen med den lokale organisasjonen helt ned I bånd. For det finnes ikke... Altså, dårlig drift spiser strategi til frokost. Du kan lage de fineste strategiplaner, dårlig drift, så du ferdig. Det å ikke vite, ha orden på sakene dine, det aldri en unnskyldning. Du må ha orden på sakene dine. Og det betyr at også så en sånn rolle hvor du sitter langt unna, så må du finne modeller som gjør at man kan få en tilstrekkelig grad av forståelse av også det nivået I organisasjonen hvor problemer kan oppstå som kan bli store saker. Så kanskje den viktigste jobben å velge sine nærmeste, og hvordan man da jobber sammen med de. Og så har jeg lært gjennom årene at I hvert fall I en sånn rolle så dette med å bruke tid på kommunikasjon. Jeg pleier å si at ordets makt over tanken. Vi mennesker tror vi så avanserte. Vi tror på en måte at vi forstår alt med intelligensen vår. Men det noen som har lest Å tenke fort og langsomt av Daniel Kahneman? Jeg vil anbefale den. På en måte. Men man blir litt desillusjonert av å lese den, fordi man innser jo at vi jo ganske vanlige dyr. Men det viser hvordan tankemønstrene våre formes veldig av ting vi hører og ser og føler. Og så lager vi forståelse ut fra det. Så det å kunne kommunisere I et team, når dere skal jobbe I prosjekter, det å bruke tid på å sørge for at kommunikasjonen tydelig, klar, ikke fornærmende, men allikevel tydelig, ikke sant? Så dere får en god kommunikasjonsflyt, det betyr ufattelig mye. Signalrollen har vi vært inne på, og jeg nevnte dette med kultur. Så, de siste minuttene, litt over på hva skjer. Hvis ikke det noen spørsmål til dette første kapitlet. Kom igjen. Sølvi. Jeg kjenner noen her. Spørsmål? Nei. Men jeg håper dette var da en reise. Dette var en, hva skal jeg si, litt sånne refleksjoner. Og det sånn, det å lede et konsern som Kongsberg, det handler for meg, har handlet veldig mye om det jeg har lært før jeg begynte I Kongsberg, og så har jeg lært litt rann etterpå. Du har jo vært student selv, og nå talte du litt om hva du har lært, både gjennom oppveksten på gården og videre. Hvis du skal si noe til studentene som skal starte med å lære det nå, hva vil det være? Du har jo forstått gå igjennom under 5 punkter. Ja. Hva skal man starte med I dag? Som student? Ja. Ja. Det et stort spørsmål, altså jeg kan si at jeg tror det handler noe om at det jeg sa om å utfordre komfortsona, ikke vente, ikke ha det unødig travelt, men ikke vente og parkere tanker som går på at nå skal jeg gjøre noe jeg føler meg helt trygg på. Utfordre komfortsona, det det ene jeg vil si. Det andre å forberede dere på, at den yrkeskarrieren som dere går inn I, den kommer til å være så turbulent, og så dynamisk, og så uoversiktlig, at det ingen vits å planlegge karrieren. Forget it. Det dere må tenke på at dere skal ha det moro. Dere skal følge hjertet når dere går inn, når dere ferdigutdannet. Gjerne gjør det nå, men tenk på hvor dere føler energibanene Tørr å utfordre, som jeg sier. Deres egen komfortzone. Og jobb som rakkeren. Både nå og etterpå. Det hardt arbeid, og det også en teknikk. Og så tror jeg den siste som jeg kommer på, det at man blir god på det man trener på. Og trene på å ta valg, gjør at man blir bedre på å ta valg. Og det jo ikke sånn at valg ikke skjer, det bare spørsmål om hvem tar dem. Hvis man ikke tar valget selv, så noen andre som tar det for deg. Plutselig den ene muligheten som var åpen for dere til å gjøre noe I en viss retning den uka her, neste uke den lukka.
fordi dere satt på hendene og ikke klarte å bestemme dere for om dere skulle gå eller ikke. Og så er det sånn, ja, men jeg visste ikke. Det er ikke sikkert det var riktig valg å ta. Nei, det er helt riktig det. Men så går noen årene. Og så sitter man på hendene litt for ofte, så får man ikke trent i å ta valg. Og den intuisjonen som du bygger opp gjennom å gå på noen smeller, og lykkes forhåpentligvis enda flere ganger, gjennom disse små og store valgsituasjoner, det skaper en kunnskap, en kompetanse, som du kan bruke mer og mer av. Så blir du dyktigere til å ta valg. Jobb hardt, følg energibanene, og øv på å ta valg, og push grensene. Yes. Du snakker om denne teknologien innenfor flyplasser som er planen å jobbe med Avinor. Når du tenker å jobbe på større flyplasser i utlandet, du ser for eksempel Dubai, Kina, USA har jo ganske store flyplasser med NBC, mange rullebaner og sånt. Hvordan vil det å bruke teknologi føre til at det ikke kan skje krasj i systemer med at fly kanskje kjører på samme rullebane og får den samme ordre? Ja, teknologi er ikke noe sånn magisk, så det tar ikke bort all risiko. Det gjør det ikke. Men menneskelig feil er fortsatt den største grunnen til at det går gærent. Hører feil, ser feil, feil ordre, snur ryggen til. Så det er fortsatt menneskelig feil. Det vi pleier å si i Kongsberg, vi lager jo bruene på fartøy, på så skip, da. Så, som kaptein og styrmann forholder seg til. Og når det skjer en ulykke, så blir det da sagt av og til at det var en menneskelig feil. Og da sier vi til oss, nei, det finnes ikke noe som er en menneskelig feil, fordi da er det noe vi ikke har fått til med systemet vårt, som gjorde at det mennesket ikke fikk hjelp til å unngå den feilen. Så teknologi vil hele tiden være på vei til å ta bort risiko, men helt borte blir det ikke. Akkurat i flyplanstårnene er faktisk sånn at med den teknologien som kommer der, den er bedre enn det menneskelige øyet. Fordi den har sensorer som ser i mørket, for eksempel, og i tåke. Det gjør du ikke som når du sitter i tårnet. Helt til slutt, hva skjer videre? Vi er på vei inn i en kjempespennende og også krevende fase. Det er en kar som heter Guy Kawasaki, som vi hadde hos vår ledergruppe. En gang i året samler vi de 120 øverste lederne på tvers av vår globale organisasjon. Så hadde vi invitert Guy for å utfordre oss på hva vi må passe på. Det han sier, det er at dere er gode på inkrementell innovasjon. Videreutvikling av det dere allerede har, det må dere fortsette med. Men av og til så skjer det store ting. Og da gjelder det å ta og innovere til neste kurve. Fryktelig krevende, for når resten av verden ser hva som kommer, eller hvis du venter til du er sikker på det som kommer, så har resten av verden sett det. Da er det for sent. Hvis du hopper på og vedder selskapet på et nytt produkt som enda ikke er i markedet, så vet du ikke om du mislykkes. Så hvis det koster deg mye, så har du tatt mye penger. Skal vi ta noe om igjen? For jeg hadde ikke noe kontroll med volumet her. Guy Kawasaki, han uttalte seg dette når han sier til oss da. I think the most important thing is to realize that, you know, the first 200 years are probably the easiest. It's the next 200 years that's hard. And congratulations on getting to 200, but it, you know, you can't really rest. You've been here 200 years, so clearly you're no longer a silver mining company. You've made a lot of transitions. It's kind of clear to me that you can make transitions. And I had no idea until I just heard that, you know, this whole oil and gas thing is only about 30 or 40 years old here. That's a very short time. I mean, Apple's 30 years old. So maybe it's time for another curve. Er ikke det litt skummelt å tenke på? Alle dere har levd bare i oljealderen. Den er veldig kort, da. Apple har vært i business like lenge. Vi ser jo Apple som et veldig ungt selskap. Så det, og Guy har jobbet sammen med Steve Jobs i to runder, og han er noen sånn innovasjonsevangelist. Så dette bringer oss videre. Vi har jo erfart store kurvehopp tidligere. Han karen her, Steve Sasson, han jobbet i Kodak. Han oppfant dette sammen med sitt team.
Det er det digitale fotoapparatet. Og dette bildet er tatt før han gikk inn til sjefen sin for å presentere resultatet. For han smiler. Når han kom ut derfra, så smilte han ikke lenger. For han fikk jo, som vi alle vet, han fikk jo nei. Kodak fant opp det digitale kameraet. De så faktisk den nye bølgen, eller noen i organisasjonen så den nye bølgen. Men ledelsen torde ikke, for de tjente så mye penger på film til vanlige kamera. Slik at return on investment, yes, men det kan også bety risk of ignorance. Særlig på ledelsesnivå. Risikoen for at du ikke får med deg hva som faktisk foregår. Hvis bare Kodak visste hva Kodak vet. Kodak visste hva som kom. Men det nådde ikke opp. Og resten er historie. De gikk jo konkurs i 2012. Så dette er et Kodak moment, det bildet her da. Litt ironisk. Men den bølgen som nå kommer, og dette er noe vi, jeg og Kongsberg og flere til bruker mer og mer tid på, det kaller vi Norge 6.0, det er neste fase av Norge. Den bølgen som nå kommer, den handler egentlig om noe som vi har opplevd før. For dette har jo vi som privatmennesker opplevd. Hvordan vi ble connected med smartphones og i det hele tatt skya og hele det forbrukersamfunnet som har vokst frem. Så det vi har gjort, det er å prøve å dele inn Norges historien i noen biter. Hadde vi kunne valgt så mange biter vi ville, men det vi sa det var det at dette landets historie er kjennetegnet av at med noen helt konkrete milepæler så har noen mennesker satt seg ned og proaktivt bestemt seg for hvordan de skal bringe landet over i neste fase, neste paradigme. Harald Hårråde, han Hårfagre, han hadde en plan. Han samlet landet, åpenbart. Han gjorde jo det. 1814 vet vi godt hvor viktig det var for Norge. Grunnloven, Kongsberg, Sjøforsvaret, industrien. 1905, unionsoppløsningen, Norsk Hydro. Og så etterkrigstiden, vi sier gjenreisningen av Norge. Egentlig var det ikke gjenreisningen av Norge, det var en visjon om at Norge skulle bli en kompetansebasert land going forward. Så det var gjenreisning av industri, men en annen type industri også. Veldig visionært og modig. Og oljealderen, den alderen vi nå har tjent, levd i og tjent gode penger i de siste 40-50 årene, noen ganske få beslutninger som handlet om hvordan oljeselskapene skulle bli tildelt lisenser i Nordsjøen, hvordan skatte- og avgiftssystemet skulle være, hvordan amerikanske og engelske ingeniørbedrifter var nødt til å jobbe sammen med norske for å smitte kompetanse over på norske, som har ledet til en vanvittig teknologiindustri i dette landet, og oljefondet, hele regelverket rundt det. Ikke mange, men det er jo en grunn til at regjeringer fra andre land kommer til Norge for å se hvordan klarte dere dette. Og så er det sånn, med råvarer, at før eller senere så tar de slutt, eller de blir ikke kommersielt drivbare. I Kongsberg så er det sånn at det er mer sølv igjen i fjellet enn det ble tatt ut i løpet av 330 år. Men det er ikke drivverdig. Så på en eller annen måte så kommer oljen til å bety mindre på et eller annet tidspunkt for Norge. Det må vi bare tørre å si. Og vi er i ferd med å komme der. Så vi står foran en ny fase. Norge 6.0, det er hva skal det inneholde? Hva må vi gjøre for å lykkes med omstillingen? Og jeg leste på det som Erna har snakket om her for 14 år siden. Det er veldig mye av svaret ligger i det. For 15 år siden i politiske debatter så snakket man mye om handelsbalansen. Når Gro og Kåre drev og duellerte, så var det handelsbalansen de snakket om. Det har ikke vært brukt for 15 år. Det er fordi vi har ikke hatt bruk for det begrepet, fordi det har vært så enorme overskudd i Norge. Så handelsbalanse har ikke vært noe behov. Det blir kommet på moten igjen, det ordet. Vi må jo tjene mer enn vi bruker. Og for å tjene mer så må vi selge noe ut av dette landet som vi har laget og utviklet her, til noen som er villige til å kjøpe det. Og det betyr, etter vårt skjønn, bygge opp en større industrisektor i Norge. Men ikke en industrisektor sånn som vi er vant til å tenke på det, en som er digitalisert. Dette bildet viser forskjellige industrier, og så viser det, rødt viser at det er hurtige omskiftninger mellom hvem som er markedsleder og nummer to og nummer tre, og grønt viser at det er stabilt. Som vi ser med tiden, så blir det mer og mer dynamikk. Det skifter hurtigere ut. Du kan ha små bedrifter som kommer inn og tar stor markedsandel nesten over natta.
Og så kjenner vi igjen eksemplene fra det som vi ser rundt oss i dag. Taxi utfordret av Uber, Blockbuster av Netflix, og så videre og så videre. Airbnb. Det som er poenget mitt er at forbrukersektoren, vi vet hva som kommer til å skje. Store bedrifter kommer til å forsvinne. Nye små bedrifter kommer til å oppstå. Det kommer til å bli nye forretningsmodeller. Strukturene endres radikalt. Du får sånne Ubere og du får sånne Airbnb-er, bare men som industriselskaper. Jeff Immelt, som leder General Electric, han sa «I went to bed last night and I thinking I was leading an industry corporation. I woke up this morning and I realized I'm leading a software company». Så det er den veien det går. Men de store er livredde for at deres markedskraft i kraft av størrelse og ressurser skal bli utfordret av nye som kommer inn på ryggen av den digitale revolusjonen som skjer. Big data, 3D-printing, automatisering, tingene sine, alt dette her er jo slogans, men det skjer nå. Ikke akkurat i morgen, men det begynner å skje nå. That is cool. How accurately can you measure the shape? The accuracy is within 40 microns. That's like a human hair width. Actually, a little less. Just that simple? When we're ready, we just go down and hit print. All right, David, printing's done. Let's take a look at your wrench. I'm right. There's a real wrench right there. Oh my God, you printed this? Yeah, it came right out of the powder. That is cool. Yeah. That helps. Wow. See if this really works. Dette er et veldig enkelt eksempel, og de sier på Kongsberg, Walter, du viser et eldgammelt 3D-printing-eksempel. Dette er dumt. Verden har gått langt siden dette her var tilfellet. Men dette er bare for å illustrere tankesettet. Dette er en skiftnøkkel. Den kom ikke med Bring. Den kom ikke med DHL. Den kom over internett. Altså, 3D-printing er der nå som PC-en var på slutten av 80- og begynnelsen av 90-tallet. Alle snakket om den. Ingen ante hva det skulle bety. 3D-printing kommer til å revolusjonere alt. I dag printes mat. I dag printes det biler. Det første 3D-printede huset er laget i Kina. Og dette er bare sånne morsomme eksempler. Men det virkelige revolusjonen skjer når industrien integrerer det i sine prosesser og begynner å bruke det i produksjonslinja. Sammen med at komponentene på fabrikkgulvet som skal bli til produkter faktisk selv forteller til hverandre og til robotene hva robotene skal gjøre med dem. Produktene bygger seg selv. Det er en del sånne mentale sperrer som helt sikkert dere har langt færre av enn det jeg har, for jeg er noen år eldre. Men jeg tror det som bekymrer litt, faktisk, er at vi i Norge ikke har full, vi har ikke nok attention på dette temaet. Det skal, mine avslutningsord skal handle om det. Fordi den revolusjonen som nå skjer betyr at vi i Norge, dere som gründere, kan starte fabrikker med langt lavere investeringer enn det vi er vant til å tro. Noen få millioner kroner kan dere bygge en microfactory, og det kan bli verdensledende for det produktet dere lager der. Så kan dere ha leietid på en stor industriell 3D-printer som hjelper dere med dette. Utfordringen vår i Norge er å komme litt i gang. Da jeg var ung i arbeidslivet og nettopp kommet fra høyskolen, da investerte AS Norge i de største datamaskinene i verden. Cray, som sto i Trondheim, og etablerte et selskap som het Fellesdata, som store norske selskap kunne bruke for å analysere og bli gode på numerisk analyse. Det gjorde at vi fikk verdensledende kompetanse og selskaper på det området. Ingen av de selskapene som brukte disse store maskinene hadde råd til å gjøre det selv. Det var et dugnad. Det var et felles løft, som vi gjør her også. Vi kan tenke oss bedrifter som deler på disse investeringene i nettverk. Jeg ser ingen grunn til at det ikke skal være en liten microfactory på hvert nes i Norge. Og det skjer nå. Dette er Jeff Immelt. Han etablerte for fire uker siden, GE Digital, som er et software-selskap. Dette er Angela Merkel, tror jeg, de fleste ser. I Tyskland jobber de med noe som heter Industri 4.0, og de har holdt på med det i 10 år. Norge må våkne, for dette er vår store mulighet. Vi kan bygge industrinasjonen Norge, Mark II. Vi kan bygge industriens Uber.
Og vi har tatt bort det største konkurranse ulempen vi har, nemlig høye kostnader. Og vi har den norske modellen, som gjør at vi jobber veldig godt sammen på tvers av skillelinjer. Vi har en god del kulturelle fortrinn, og nå gjelder det å bare minne hverandre på at det har vi, og det må vi bruke. Så vi har tatt ordet for å lage et program, et nasjonalt program, som varer i 2 tiår, som gjør det mulig å eksperimentere og bygge kompetanse på dette. Og vi jobber nå med å se hvordan vi kan få i gang, sammen med mange andre i Norge, en mer felles løft rundt dette, litt sånn som kreimaskinene. Spesielt små og mellomstore bedrifter i Norge vil da kunne ha mulighet til å bruke dette som en felles base, kompetanse og testlab. Det var det jeg hadde tenkt å si rundt tema 2. Norge 6.0, Norges store mulighet. Handelsbalansen kommer på moten igjen, det ordet. Dette er det som skal hjelpe oss med det, og vi har de aller beste forutsetningene, men vi er nødt til å gjøre noe. Takk for meg.